Da har vi jo stort sett kommet oss i en helt annen situasjon. Her sitter Alexander. Og her har vi Åkesson. Jimmy Åkesson. Og så har vi da Pedro Gianfranco. Og hva er det man kan si om leksmytter? Man kan si hva man vil om han. Han hadde ikke stesa hans. Nei, gir ikke stesa hans. Hvorfor det, Per? Ja, det var jo en avtale han gjorde med djevelen. Han... han hadde... Nei, hva var det du sa for noe? Nei, ta en fin i den. Nei. Og i dag så har vi med oss også til Tango. Stuntmann. Tango er stuntmann. Jo, hva var det med Lex Luthor? Eier ikke ses hans. Det bare rot. Alt det der skal være. Kommer rekene, jeg har alltid en halvtime for sent og... Så nei, det går ikke så bra med han Lex om det andre, kanskje. Lex Luthor. Kjempebra. Hvor vi nå i Møkken? Mysen. Verdens navel. Hva skjer her? Alt. Det noe som skal skje i dag. Nei. Det skjedde i går. Sånn er det. Men det blir utsatt da. Ja, det blir utsatt. Kommer du til å følge med, eller? Ja. Altid. Du skal filme på mysen, tenker du at du skal lage en mysere? En mysere? Ja. Da skal jeg jo myse til mysere. Hva er det som rimer på mysen på svenska? Dysen? Frysen? Ja. Fryser. Mysen? Jeg har en gang skrivet en limerik om mysen, men jeg vet ikke om den finnes kvar. Jeg skal titte. Mys. Ja. En tilfeldighet. Putta en grevling rett i frysen. Takk. Så gikk det dritt. Det er jo så mye som den. Nei, det... Den er borte. Vi kommer tilbake om kort tid, og da er vi inne med full James Bond-action fra dette slottet. Der. Hallo. Ja, vent da. Per. Ok, få se. Få se for deg. Bilen er der. Og så over der. Hva har skjedd? At du dukket opp. Slakterne. Det fett. Ja, ja, bra. Ok, ikke bare har du slakteren, men i dag så er du også... Karate-ekspert! Veldig bra. Vi på vei mot Høytorp Fort. Folkens, dette her kommer til å bli helt sånn. Nei, vent litt, få med den. Få med den. Det den hundedritten du nettopp tråkket i. Eller hva? Hva ser du det? Ser ikke ut som sånn. Her er vi kommet da til Høytorp Fort. Og det ligger da rundt her, i Lende. Her ser dere kanoner og stillingen. Og bortover der er Sverige. Så det var jo svenskene da, etter frigjøringen i 1905, unionsoppløsningen, at det ble aktuelt å bygge det fortet her for å være langt nok unna Sverige. De fikk ikke lov å bruke de fortanleggningene som er i Halden, og heller ikke Marsland selvfølgelig, for det var jo lenge før det. Men her har vi da Pedro La Costa, som nå er klar for en hel dag med innspillingen her i James Bond sitt navn. Og Per, hva forventer du av denne dagen her? Det kommer litt an på hva man har å jobbe med. Så, ikke så veldig mye. Ok, for da er vi plutselig her oppe. Og her er du. Og holder vakt. Her er vi da helt oppe på Høytorp Fort. Her kan dere se det sånn med kanonstilling. Og et sterkt forsvar da. Mot Sverige. Og her har vi Per Rustad igjen. Hopper. Er det da med kamera nå? Ja. Du må stå hvis du står sånn. Hvordan har du gått så langt? Jeg har ikke begynt enda. Faen for et jævla mass. Få se på deg da, Hjelmen. Hæ? Hallo. Hallo. Ja, hallo. Per Rustad. Er du klar? Jeg har gjort en god jobb. Men de har ikke brukt jødepiggetråd, så dette klarer de å snike oss gjennom. Det er tett. Ja, men det er ikke sånne barberblader, så det går bra. Dette fikser vi. Hjermøen har jo selvfølgelig begynt å ødelegge porten da. Hva skjedde, Hjermøen? På grunn av
Det er greiene. Hva som har skjedd? Kinken. Hva som har skjedd? Har du skadet, eller? Ja, jeg er jo det. Jeg løftet alt så tungt. Men jeg skal prøve bare småhopp. Altså, prøv et hopp der, da. Bare småhopp. Ta et lite småhopp. Det gikk greit. Hvordan gikk det? Gikk det bra? Det gikk greit. Ingen problem. Og så helt ned. Ingen problem. Ja, men ikke ødelegg deg før vi begynner, da. Vær så god. Så har jeg tenkt på at her inne på Reduitten her borte, da, det er hele den... Da filmer du bare det skiltet der borte, hvor alt dette militæret foregår. Så var det altså 5 offisersrom pluss underoffisersrom og 6 mannskapsrom, så hadde det sikkert vært 200-300 mann der. Men som du ser her, de er bare 2 latriner. Oi. Så det er litt underkapasitet, kan du si, da, hvis det er... Det har vel ikke bare vært servert god mat, sikkert, så det har vært trøkk på de latrinene, tenker jeg. Så det har vel... Dette her er altså her, folkens. Verdens mest effektive latriner. Latrineproblemer i Østfold. Da har også nabolaget Warner Brothers og TV2 ankommet. Som har alt klart til denne fantastiske innspillingen. I James Bond sitt navn. Med Gjermund Tangvall som Dr. Blofeld. Alright. Pretty bad guy. Jeg er der, står manuset. Hei, sang. Hei, god dag, god dag. Hei, Torbjørn, hei. Jeg heter Alex. Veldig hyggelig, Alex. Veldig hyggelig. Og det er Per Rustad. Vi har møtt hverandre før. Ok. Vi har... I hvilken anledning var det? Det var forhandling om finansiering av ja, sånn. store mediesatser. Ta så... skru av den nå. Ja, bare skal forklare hvor vi er nå. Nå er vi her oppe. Er det du som er ansvarlig for området her, eller? Ja, det kan vi godt si. Nei, jeg har ingenting med dette å gjøre. Han er James Bond-formannen. Oh, ja, ok, du er formann i James Bond-klubben, ja. Dritbra. Det er helt fantastisk. Ja, det er akkurat det. Del av inventariet. Hva sa du nå? Jeg er en del av inventariet. Jeg jobber her. Ja, har du jobbet her lenge, eller? Snart 20 år. Hva er det du gjør her, da? Passer på om det kommer svensker? Ja, det jo. I hvert fall turister. Så det er sånn museumskurator og slike ting. Så det er det vi driver med. Hva har du gønner, da? Ja, da. Du har det? Ja, 3 stykker der. Skarpe sånn. Så grove nok. Noen stiller forberedt her i hvert fall. Ja, bra. Kjempebra. 3 gunnere og en stokk. Ja. Men hvordan kommer vi oss inn på gata der inne? Ikke noe problem, jeg har med nøkkel. Du har med nøkkel, ja? Ja, jeg har personen. Da blir det inngang i det fortet der. Ja. Se den porten da. Er det perfekt å dra pendel fra den brua her? Ja, si det en gang til. Hva var det du sa nå? 1100 meter tunnel i fjellanlegget. Du ser ikke alt når du går inn i anlegget, men hvis du da ser etter de små lukene, som ikke er mer enn 1x1 meter, så kan du komme lenger inn når du går inn der. Da blir det totalt 1100 meter. Det er pluss med trapper og sånne ting. Ja. Men du må ha med lommeløkt når du skal på innsida der. Det håper dere har. Se det, den skulpturen av en bygning som er i fjellet. Ja, fantastisk. Pedro, går det an å si at dette er take 2? Hvis du vil det, så vil jeg ikke nekta det. Ok, vi er snart klare. Alle klare? Og vær så god! Herregud. Takk. Og så, skal vi flytte kamera, bare hold posisjonen der, for jeg har fått litt lys. Hva er det som skjer? Jeg tror de prøver å lære å lage film. Fange skurken. Nå er vi her inne i James Bond-avdelingen i kjelleren, her på Høytorp Borg. Kamera er klart. Og her nede skal det da være en liten jakt. James Bond-piken har nemlig blitt kidnappet av Spekter, men rett bak kommer James Bond.
Nå blir det plaffing. Gjenta. Kan jeg si Pang når jeg skjuter? Ja, du kan si Rolf også hvis du vil det. For det ikke lyd. Ok. Ok, da vi klare. For jakt etter James Bond-kvinne, part 1. Stille opp, alle klare, kamera går, og vær så god. Bam, bam, bam! Ja, nå må vi se ikke om det her. Ja, følg oss nå, her får du øving. Og så bare øving. På fritt valg, så kommer du bare løpende nå opp til. Så skal jeg forvirre deg, så bare... For du skal komme opp og dukke opp nå, ok? Nå må du være klar. Ja, nå må du være klar. Hei til folkens, vi driver her og øver. Hvis dere får med dere alt det som har skjedd her i dag, så skal dere ta oss og skru på TV-en på TV 2 på fredag klokken 7. Da er det James Bond-premiere og selvfølgelig fullstendig kavalkade. Alex Rosén for Alex TV her på YouTube. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Du avbryter alt sammen og spør om akkurat det. What else is new? Hvor er det? Alle klare? Ja. Og kamera? Ja. Og vær så god! Det var dårlig. Ja, vi tok en gang til. Vi må ta en gang til, og ja. Det var en Maradona som vi så. Det var Oma som oppgivet ikke huet. Hæ? Du må ikke helt... Nei, jeg må løpe høre opp.